President, jeg har lyst til å si takk til komiteen for at de har tatt dette viktige forslaget på alvor. Og så vil jeg gjerne få hilse til Senterpartiet og si at i dette forslaget følger Høyre opp sin politikk i regjering. Fordi dette var nemlig noe som vår høyere utdanning og forskningsminister var tydelig på i arbeidsrelevansmeldingen som ble lagt frem før valget. Det vi kanskje snakker litt lite om i dag er virkelig den effekten som simulering har for å bedre pasientsikkerheten. Nettopp derfor så er det godt at man bruker ord som at man intensiverer innsatsen for dette og de avklaringene som trengs i forhold til EU. Men jeg vil jo nesten si at det haster. Det er viktig å følge opp dette nøye, fordi det er så mye forskning som viser at simulering vil bidra svært godt til pasientsikkerheten. Og når WHO er så tydelig på det, mener jeg at det også understreker alvoret og hasten i dette. Og så er det ugreit at det oppleves og rapporteres som veldig ulik praktisering i EU. Det er nettopp derfor vi nå er opptatt av at dette nå løftes raskt. Det er lurt å ha en felles standard, sier statsråden. Ja, det er det, men da må vi sikre at det faktisk er en lik standard. Jeg så at min kollega i helsekomiteen, Olaug Bollestad, var ute og jobbet en dag som sykepleier. Hun er jo som kjent også intensivsykepleier. Og hun satte veneflon på en pasient så lett som bare det. Jeg må bare innrømme for Stortinget at det er 10 år siden jeg var sykepleier. Jeg var ikke særlig god på å sette venefloner heller. Så ikke bare må jeg øve mye på det, men det hadde vært fint å kunne simulere det i stedet for å øve på en pasient for å bli skikkelig god før jeg igjen slippes løs som sykepleier i norske sykehus eller sykehjem. Poenget er at simulering kan selvfølgelig brukes. Det kan brukes i dag, og det finnes jo masse godt norsk utviklet simuleringsverktøy for å gjøre det. Men vi peker jo også på at det kan være viktig å gjøre det som en del av praksis, nettopp fordi det har vist seg, og er dokumentert gjennom forskning, at det vil bedre sykepleiestudentenes ferdigheter. Og det er viktig når de skal ut i en kjempetravel hverdag, hvor det ikke alltid er tid til å øve på harde, tøffe vakter på sykehus eller sykehjem. Så jeg håper intensiveringen betyr intensivering. Jeg synes det haster, og jeg håper statsråden følger det opp raskt. Takk.